veckor så... Det är lite en situation jag hamnat i här. Unnskyld. Har dere også hjelp på mot polallergi? Kunne du satt i noen suketter til meg? Hvor mange vil du ha? Ta i tid. 10 sekunder? Ja. Jeg liker det søtt. Jeg har det for min bestemor. Hun pleier alltid å ha i tid. Du, har du ferske brød her, forresten? Ikke brød. Hva med rundstykker, da? Bare en sånn påspurte. Skal dere ut og reise? Kile i magen? Hvor jeg skal reise, da? Vi skal hjem. Nei, men ok. God tur, da. Hei. Hei. Du, jeg ser etter en sånn... Åh, nå står det helt stille. Ikke... Sant, og novelle, sant, og dikt. Hva er det til nå? Romania. Romania. Knut Hamsun, sant? Han har skrevet Sult, Markus Grøde... Japan. Dette er en bra sil. Grei sil. Hva tar du for den da? Du, den er 2,20. Så mye, men det er jo helt usaklig. Kanada. 400. 400. En. Fy faen. Aldri mer offentlig toalett på meg. Hvor er du fra? Kotswolds. England. Yeah, man. We had a couple days here, then we flew to Stranda. I don't believe you. If you're planning going back, I recommend you go and see Geirangerfjorden. That's Geirangerfjorden. Kunne du funnet liksom samme buksen i noen andre farger? Ja, flere farger. Skal vi se, brun, nei. Ta det, prøver de her. Yes. Ja. Hei, jeg skulle hatt min nye Sveits da. Nei, dessverre er jeg opptatt. Hva slags tann er det du har vondt i da? Jeg har ikke vondt. Jeg skal bare på en rutinekontroll. Ja. Du, jeg skal ha en diamantring. Jeg skal ha en diamantring, men bare en liten stein. Da har vi en liten stein der borte. Hei. Ja, du kan ta i vann. Ja, la oss se. Tjad. Hva bør man spise her? Han befaler fjellmiddag. Veldig sulten. Jeg spiste ikke hele går. Jeg var dårlig i magen, skjønner jeg. Shit. Jeg har Etiopia. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!